Da ønsker vi velkommen til semifinale i Telenor-ligan. Ingen andre enn Snute mot Vololo. Med meg har jeg dogsleder, ingen andre. Hva føler du om kampen i dag, Julian? Nei, det her er jo, det er en spennende kamp, men vi vet jo alle at favoritten er Snute. Han er vår store, store helt og gikk nettopp videre fra Challenger i WCS. Vololo har nok en stor, stor oppgave foran seg her i dag. Ja, får vi ikke se da om Vololo er bedre enn Challenger, eller ikke? Ja. Om Bly, ja, det får vi se på. For han skal slå mannen som er høyre side her av Koda. Ingen andre enn Team Liquids egen Snute, som vi skal prøve å slå deg gjennom. Det er ikke hvilket som helst motstander for et relativt fersk navn i norsk StarCraft, i hvert fall. Nei, for spilleren som er på venstre sida, spiller gult og spiller for Cerebler Hemorrhage Elite. Ganske vanskelig ord å si, men det er Vololol. CH Elite, jeg liker forkortelsen bedre, når du skal uttale rent spesifikt. Jeg er helt enig. Men Bolo, han er en veldig spennende type. Han er bedre kanskje kjent som The Viper, sånn egentlig. Da han er kjent i Age of Empires-miljøet, som en av verdens aller beste spillere. Ja, har vært utenlands nå, spilt i noen spennende verdensmesterskap, med veldig mye penger i potten. Og Dubai var jo faktisk et mesterskap i. Ja, men der er alle rik, så ikke så rart at de har de premiepengene, men vi ser kampen her. At Snute går for den litt tryggere pool first åpninga mot Vololol sin 15 hash. Ja, kanskje likevel Snute som er litt usikker på hva han har å møte her mot en Vololo. Vololo tok jo for så vidt et kart når han møtte Targa tidligere i ligasesongen. Hvis du ser på det her og lurer litt på hva det her er for noe, så er jo det semifinalen spesifikt. Og da har da likevel Snute møtt Vololo da han var toppsiden mot Vololo sin fjerde side. Ja, så kanskje han er litt usikker på akkurat det her. Kanskje til og med prater litt med Targa. Hva slags type er egentlig Vololo? Hvordan tappte du din match? For Vololo, hvis du tenker på det strategiske, Julian, du møter opp en av verdens beste Zerg mot Zerg-spillere. Hva slags type strategi ville du prøvd på for å dundre deg gjennom en spiller som Snute? Nei, Vololo er jo absolutt en spenstig type og en spenstig spiller, så jeg vil nok tro at vi ser en aggressiv strategi her. Kanskje noen roach push, kanskje til og med noen muta, bare for å prøve å få motstanderen din off guard. Men vi har sett Snute spille mot alle de strategiene her før, og han er en bunnsolid defensiv spiller. Ja, fordi det jeg har følelsen av, at du vet jo at Snute, han er en av de som, når makeren hans virkelig begynner å slå til, når det kommer ut mot late game, da er det nesten ingen i verden som greier å holde han tilbake. I hvert fall ikke i Vesten. Unntaksvis Bunny, kanskje. Ene og alene. Så Vololo, jeg har også en følelse av at man prøver seg med litt kjennendigens her. Prøv å sette av Snute litt hans komfortable game, så han ikke greier å dundre seg gjennom han også 3-1, som han gjorde mot Bly. Ja, man vil ikke ha Snute i en komfortabel posisjon med mye drones. Vi får se noe her. Ingen gass for noen av spillere ennå. Så det jo, gass for Snute. Men ingen gass for Vololo. Snute kommer til å ha sin timing for link speed ganske snart. Men det får meg til å tro at Vololo har tenkt å hoppe rett opp på Lord Check. Fordi å gå for noen form for rett og slett links her, det har ikke så veldig mye hensikt. Nei, du har helt rett i det. Skal vi se om han også da tør å tenke at han skal ta en tidlig tredje base også, kanskje, når han går så lenge uten gass. Enda ikke startet det opp faktisk noe som helst det her enda, mens Snute. Ja, nå får jo Vololo seg med fire links til og med opp her. Prøv å plukke av en drone, ser det ut som. Skal du få det med deg da? Nei! Overleve akkurat. Ett hitpoint var det igjen på den dronen for Snute, det han greide å tvinge seg ut der. Startet på direkten opp et Evolution Chamber der i bakkant. Ja, det var ikke melee upgrades det jeg snakker om her. Det må vel eventuelt være for roaches. Enten så er det for roach oppgraderinga, pluss 1, eller så er det for pluss 1 armor. Carapace med banelings, selvfølgelig. Ikke sant, men vi har sett Snute. Jeg har sett han bruke pluss 1 roach attack. Ganske. Oi. For her er det dobbelt evolution chamber for Vololo. Kanskje han har følt litt frykten for om Snute skulle prøve seg på noe tidlig kjerningen. Snute på sin side har startet missile attacks. Samtidig som på den andre siden, Vololo har bare startet sitt eget Roach Warren med en gang. Ja, så det ser ut som Vololo rett og slett har tenkt å kaste alle penger sine inn i oppgraderingen, vente på pluss 1 attack og pluss 1 armor, og så prøve å gjøre et stort push. Men Snute, han er med på noe, han allerede bygd sin tredje base, og velger jo, her, jeg skulle tro at når Vololo ventet så lei med gassen, så bare droppet han linkspeed totalt. Men vi velger likevel her å følge opp da linkspeeden. Da har du vel ikke gassen egentlig til å starte begge upgradesene dine hvis du gjør det fra to baser alene. Han har bare tatt de to gassene også i Naturalen sin.
Ja, vi ser timingen her er litt grann av. Koster jo 150 for armor-oppgraderingen og 100 gass for attack. Så 250 gass trenger til sammen, og han har ikke nærheten av noe akkurat nå. Kanskje det rett og slett er en Bololo, en Ørjan Larsen, som er litt ekstra redd for å snute det. Han så linkspiden var ferdig og fryktet at her kunne kanskje komme et tidlig angrep for å avgjøre den første kampen i best av fem. Men her først ser vi at han er på vei for å ta sin tredje base med en drone snute på sin side. Allerede nesten ferdig med sin tredje. Ja, snute, han er i sin komfortable situasjon, har 8 arbeidere mer enn motstanderen sin, og selv om Bolivar går og tar ut overlorden her, så tror jeg ikke det skal putte han i en bra posisjon. Han har ikke engang begynt oppgraderingen sine, så kan han bare droppe den. Er det bare mål der? Og her er Lair på vei for snute. Vi har ikke sett noe Lair helt enda på den andre siden. For Vololo så har roachspeeden også begynt å bli veldig utsatt her for Vololo. Kan hende at snute bare med denne Lairen bare går rett inn i Glide Reconstitution, altså speed upgraden for roaches, og får en plus 2 attack. Kan hende at han bare går også for armor først, men... Ja, for nå er det en hel horde med links og en del roaches på vei over kartet. Han fortsetter å bare slenge links over han selv, som skal prøve å få unna en slags form for desperat skade. Man kanskje bare har innsett at han ligger lenger bak enn det han tror han er, at han føler han må gå all in her. Men Snute har pluss 1 attack. Links han prøver å komme seg rundt her, men Snute har veldig mye og mer forsterkninger til å komme bak. Han får jo en fin engagement for så vidt, men se måten Snute bare rekke seg gjennom rett og slett roachen til Vololo. Det er jo ikke sjans engang. GDG slenger Vololo ut med en gang. Kart 1 allerede avgjort. Det ble veldig kjapt.